Denne campen vi skal se nå, er det en virkelig hatkamp det? Ja, jeg tror det blir det. Jeg tror det blir en knalltøff kamp. Jeg er vel en av de få som muligens ikke helt akseptert, fordi at jeg ser vel gjerne bare fotballen på øynene, og jeg som viktige. Og jeg mener at laget burde samarbeide mye bedre enn de gjør. Konkurrert i ungdomsavdelingen og samarbeide på A-lagsnivå. Det var mange som hadde møtt frem til lokalderbyet Buøy Hundvåg, og det var Hundvåg som kom best i gang. 1-0 skulle vi få allerede i det 20 minutt. Det er veteran Asle Sunde som skyder et godt skudd, og Hundvåg går opp til ledelse 1-0. Det skal bli en innsatsfullt og hard kamp. Det skal vi se på dette corner. Følg med rett foran mål. Der ser vi en Hundvåg-spiller som går i bakken, og det skulle vise seg at dette var såpass alvorlig. Han umiddelbart måtte forlade av banen. Hvis jeg forstod, så måtte han vel kanskje opp på sykehuset for å sy. Det var ikke det eneste episoden vi hadde. Det var flere episoder som var stygge. Av og til så var det så stygt at det til og med gikk ut over tilskuerne. Det ser vi i denne anledningen. Men kampen den ebber ut etter første omgang. Det står 1-0 til Hundvåg i det lagene etter hvert går til pause. Den flotte pausemusikken inspirerte nok Buøy. Her i begynnelsen med andre omgang så har de en stor mulighet, men som vi ser, ballen vil ikke over mål. Vi måtte helt frem til de 10 siste minuttene av andre omgang før det skjedde noe mer, og her er det Hundvåg, Roger Sundt, som legger på til 2-0. Buøy la frem hele laget i håp om å utligne, og det resulterte i flere muligheter også for Hundvåg. Her brenner de et straffe like etter 2-0-skåringen. Før vi får se Asle Sunde avgjøre det hele med sin andre for dagen, slik at Hundvåg vant 3-0 mot Buøy. Er det litt spesielt å slå Buøy? Jeg må si at for meg er det i grunn ikke det, for du kan si at jeg har trent Buøy og Hundvåg og mange år, for å si begge disse lagene, og jeg tenker kun poeng og prøver å komme oss opp igjennom på tabellen. Det ble tap her i dag, og det var vel den kampen Buøy ikke skulle tapt? Ja, de har sitt frem til denne kampen ganske lenge nå, og de skulle vinne den, men de gikk ikke den veien. Det har vært en del snakk her om ikke disse to klubbene på annet nivå skulle slå seg sammen. Hva har du tenkt om det? Ja, det første jeg tenkte på det var at klubben burde hette Buhund.